skal gjøre på i dag da, Simon? Fiske? Hva som er fiske også? Nei? Ruse. Ruse, ja. Hva tror du vi får i det rusen av? Jeg vet ikke, hvor mange torsk. Hvor mange tror du vi får da? Mange. Ja, altså, 100. Mange da? 10? 18. 18? Ja, vi får se. Den var så liten at den litt får hive ut igjen. To torsker, en for åtte og en for liten. Ja, det var fin. Mange kilo er det nå? 6, 7? 6-7 kilo sikkert. En torsk, ja. Den var ikke så stor, men den er stor nok, den. Da må vi få 58. Ja. Jeg tipper den er 46. Jeg tipper den er 50. Ja. Akkurat så stor at vi tar den. Han ser at den er liten i forhold til den andre. Den var liten i forhold til den andre.
Litt liten den også. Så er det for liten og en som kanskje akkurat er stor nok. Var det riktig? Ble jeg 16 nå? Ja. Så. Den er for mye ut igjen. Vi får spørre neste gang. Den her er akkurat stor nok. Ja, vi må gasse på, vi skal den veien her, vet du. Ja, det er på. Ja. Nei, full gass.